allerede kommet i gang litt. Jeg hører det. Du og Halvard har nå pratet ja, litt allerede. Ja, jeg prøvde meg liksom før at jeg skulle huske litt hva jeg skal være til med nå. Ja, da. Så. Far min, han var da født den 14. juni i 1921. Så det er nå en del år siden. Det er 93 år siden, og blir nå 94 nå til sommeren. Så vi får nå si at han er nå 93 år, far min. Ikke så langt fra 94. Nei, nei. Slik at vi hadde nå veldig lyst til at du skulle fortelle litt om tida di fra da du huksa. Og da blir det nå da fra Matre, der du vokste opp de første åra, fram til du var... Ja, da får jeg si at det jeg husker best, det var da vi bodde på øyna, som vi sier. Det er ei øy der. Ja. Matres øyna heter hun. Og der var besteforeldrene mine, og hun mor var der også. Han far, han var fremleis i Bergen på arbeid. Han var ikke flyttet til Matre da. Nei. Og da kan vi si at jeg husker veldig godt der med det at bestefaren min, han var så flink med både å høvle og lage til forskjellige snekering. Og så hadde han noe som han kunne gjøre, og det var, jeg vet ikke, jeg skulle jo nesten demonstrere det, men en skål, de vet disse her brune skålene og hvite for så vidt. Ja. De kløvde de nå gjerne, slepte de ned. Han skulle sette de sammen igjen, og det var ikke lim de hadde da. Han hadde en liten bår som han bare gjorde slik med, og så lagde han en kjenge som han da sette den ene inn i det hålet, og hit inn i hit hålet, og hadde litt kjett inn i hålet på begge plass, så kjengene stod. Han brukte en spiker, og jeg tror han brukte en to-tom spiker, og tok over, så gjorde slik. Så det var... Hva hette han bestefar din? Han hette Ole. Ole M. Matre. Ja da, så der var... Han var nå kommet opp i året da, på de tider han du... Var, ja, og så var han så veldig krøtjen. Jeg vet ikke om jeg skal demonstrere det, nei, men det skjønner. Han var helt krøtjen slik, at hovedet det nærmest slik. Og det fikk han på grunn av at han var og hentet og sagde ned bjørk. Bort på hi-sida av sjøen der, på Lillemater-sida. Og der ramlet han ut føre et berg og ramlet langt ned igjennom og forslå ryggen slik at han ble alltid gående slik etter den tiden. Han gikk beinet helt før til den tiden. Så det var en trist for han det, men slik er det. Han gredde seg, men han gikk altså helt sammen. Ja. Og da bodde du i lag med mor din? Da bodde den i lag med deg på øynene. Ja. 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 Og han borte som sagt litt, han hadde med en slags handbår som borte litt slik, og der da sette han en kjenge ned i meg og en litt kjøtt. Og sette de sammen, det sa. Det var utrolig kaldt de hadde, de knuste som oftest. Disse store, svære fatene og alt, de slepte de ned, og han fiksa det. Ja. Så der fikk jeg lære litt om det, så jeg fikk noe prøve meg på det også. Ja. Og faren, han var altså i arbeid i Bergen? Han arbeidde fremleis i Bergen, han var jo en sette gulds med hammer, han var kusk der. Siden vet jeg om han hadde visst en gar også, jeg tror han jobbet litt der også, jo, en stund. Men det var... tungvint å reise til Bergen. De måtte reise med båt, og det var vel ikke ofte. Ja, det var ikke ofte. Med Lindås eller Marsfjord. Eller ja. Østrem, det var tre båter altså. Hvor lange reisetid var det da? Det var cirka et døgn. Da var ikke det, det førte vel til at det var ikke ofte far din var hjemme på besøk? Nei, han var vel ikke, han kom hjem og han sluttet i Bergen.
og fikk seg arbeid der på Matre. Då så såleis så var det ikke at han reiste noe med, han avslutta jobben der. Så fikk han seg arbeid som vei? Ja, då var det veiarbeid. Då var det, men det var noe ofte vanskelig då i 30 år å få, det var noe helst langest tid imellom hver gang der var en stubbe vei som skulle ordnes, at de hadde penger til det. Jeg husker hvor de snakket med ordføreren, han bodde et lite stykke overfor på en regnet litt høyere opp, eller huset vårt, og det var noe ofte de måtte snakke med han om ikke de kunne få det i orden med å få fullføre den og den veien. Mm. Ja, det var dette med penger, vet du. Og i 30-året var det nå liksom på bunn når det gjaldt økonomi. Det er 29, kan vi si, var verre. Men det var nå 29 og 30, og det husker jeg godt. Og da var du begynt i skolen? For du begynte vel når du var 20 år? Jeg begynte i skolen, jeg var 20 år. Ja, og da var det i 1928. Ja, 28, jeg var begynt i skolen, ja. Så, men da gikk ikke det hver dag på skolen, ikke sant? Det lytte på. Eller var det i bolka, kanskje? Det var veldig variasjon der. En stund gikk vi hver dag. En stund gikk vi 14 dager hver dag. Og så hadde vi fri i 14 dager, fordi at læreren, han måtte på en gard som heter Fossjø, det var en mil lenger inne. Fossene, vet ikke om du vet, når vi kom til Hummelfossen og kjører opp de svingene, da kom du opp på fossen. Ja. Ja. Så der var også måtte han inn og skulere en del bønder. Fryser du litt nå? Nei, ikke. Jeg har en god jakke, du kan ha på. Nei, jeg fryser ikke, bare det at jeg tror jeg. Ja. Det er langt i forbindelse at jeg var det, da på Matre, var det samlet skole, eller var det flere klasser? Du, der var begge deler. Det var som oftest, de fleste år, tror jeg kan si at vi gikk hver dag. Men det var også noen ganger at vi gikk annen hver dag. Og så var det noen ganger vi gikk 14 dager hver dag, og så måtte han, læreren, inn der til fossen og ta 14 dager der inne. Ja. Så det ble liksom med usammenhengende. Ja. Det var litt annerledes opplegg enn det som var vanlig, men var det altså stor skole at alle var i lag? Eller, ja, alle var i lag. Det var ikke noe klassedeling? Nei. Det må være det. Det er litt usikkert der. Det var sikkert ikke så mange unger at de slo nok sammen, vil jeg tro. Men der greier jeg ikke helt å si der. Jeg synes det gikk. Han måtte ta 14 dager. Og så måtte han da reise inn til Fossen og ta 14 dager der. Så vi hadde fri de 14 dagene. Men de vet ikke hvor mange de var liksom når du begynte i klasserommet. Nei, det er greit ikke sånn. Jeg kan tenke meg at vi var noen gjerne 12-14 stykker. Ja. Ja. Så da var det sikkert i ett, bare en klasse. Ja, det var bare en klasse, ja. Men der er det forskjellige detaljer, gjerne jeg ikke helt. Var det harde disiplin i skolen? Nei, det var en umåtelig kjekk lærer. Vi kunne ikke tenke oss å gjøre han noe imot, så vi får skikkelig å ta. Det var en enestående lærer. Arne Reknes. Ja, det er sant. Han var så flink. Og han bodde i skolehuset oppe i andre etasje. Skolehuset var et sånn tre etasjes hus. Så han begynte vel allerede første året, så begynte de vel å spare litt penger til konfirmasjon? Ja, han gjorde en fin jobb. Han hadde funnet ut det, at visst at han lagde en liten bok til oss, som kalte bankbok, så kunne vi få sjekke inn hvor lite det var, minst det var 10 øre.
Men ellers kunne vi sette inn både en krone og 50 øre og forskjellig. Og hver måned, han var forstander i Sparbanken, Marsfjord, ut på Sandnes, eller Marsfjordnes, så det heter. Og da tok han det med de pengene vi hadde da levert hver veke, og hadde en liten spesiell bok, så han skrev inn sammen. Så tok han det med der, og sette det inn på en ordentlig bok. Og den boka, eller de pengene, de var låste fast, for de skulle være til konfirmasjon. Fordi det var mange som det ikke var alltid så greit å skaffe penger til konfirmasjonsutstyr. Og jeg får bare si, når vi snakket om konfirmasjonsutstyr, så vet du, jeg var kommet her til, så jeg ble konfirmert her på Jølst. Og da var det noen penger vi måtte ha til dress og sko og sånt. Og jeg vet, vi da skrev til Sandnes Sparebank og fikk oversendt de pengene som jeg hadde fått inn den tiden. Og det var en plass, jeg tror, rundt 70 kroner på de årene som hadde vært samlet inn. På den båten som vi sette inn, det minste tror jeg var en krone eller to kroner. Og så tok han det med ut der og sette det inn på en ordentlig bok. Så det var morsomt slik. Hvordan var det etter skoletiden? Var det mange jamnaldringer som du kunne være i lag med? Eller hadde... Nei, det var lite. Det var en Odd Sandnes. Han var den, og en stund var det en til og sette Reidar, men de flyttet til Bergen. Så det var jeg og han Odd. Og så han Odd sa, det var han Odden og Alfen. Odden, ja. Meg og Alfen var det han sa. Jeg hadde sånn moro og liksom sitere han Odd. Han sa det, jeg og Alfen, slik var det. Hva gjorde det på i lag? Det var mest utrolig. Vi fann på mye rart. Det gjorde vi nå. Vi var nok ikke verre eller at vi var svære. Vi ville røyke litt også. Når det lei på. Så fant vi oss litt papir og så noe møse. Og så gikk vi inn i en stikkrenne under veien. Og da kvekte vi på, og så røkte vi. Var det fordi ikke noen skulle se dere? Ja, men så var det så heldig, der kom røyk ut. Oh, ja. Var det, en så hadde sett at det røkte. Så han var ned og så at det satt og røkte. Ja, vi fant på mye. Men ellers hadde vi det veldig kjekt. Han Odd, som han hette, han var et år yngre enn meg. Var det noen som drev med noen idrett? Ungene der? Det var bare skihopping. Når det var snø, det var ikke alltid, men når det var snø, så drev vi det. Men du var ikke begynt? Det var ikke da du begynte og gjorde grunnlag for du ble en sånn god keiseløper? Ja, jeg var noe, men det var da var det når det frøs ned på sjøen, men det var det ikke alltid. Men når det ble is, så var det første vi skulle, det var ned og skjøyte. Og der lærte jeg å skjøyte. Hva slags skjøyse hadde du? Nei, det var disse gamle som jeg har i dag, fremdeles. Det er det samme? Ja, det er de snabbelskjøytene som jeg snakket om. De har jeg gjemt, for det var en klenodium. Men Ja, de du brukte nå i, da du gikk? Ja, jeg brukte de da. Jeg skjønte det at han ifra Førde, han kom opp med et par nye skjeis og forærte meg. Ja. Ja, det gjorde han. Det var et eget skolehus der på Matre da? Det var et voldsomt stort, for det var 2-3 etasjer, for læreren bodde i andre etasje. Og ned var da skolerom på ene kanten, og så var det et forsamlings på sitt kanten. Ja. Så det var vel enten i 11 eller 12, da var Matre veldig aktuell. Fordi det var et tysk selskap som kjøpte opp Matre, Fallene som det. Så der var det bygd 5 kilometer fra Matre inn en plass etter Hummelfoss. Og du kanskje husker at jeg fortalte der om den rørgata ned fjellet der. Ja. Så de la opp der. Men
så kom ikke det lenger eller da til høsten da når krigen brukte ut. Da vet du, de måtte reise, og slik ble det stående, akkurat slik som de forlete. Svære kraftstasjon der i Hummelfossen, som det hette der, før du begynner å stige opp til fossen. Så det var en svær virksomhet hadde vært, men det ble stopp, så vent det kan være når... Dette der skolehuset, det var da forsamlingshus, sa du? Og det brukte de jo til brukte... møter, til møte og hva som helst slik, så brukte de. Det var to rom, et skolerom, og så hittet var brukt til forsamlingshus. Ja. Og juletrefester og 17. mai, husker du noe fra deg? Ja, jeg var alltid der på de møter der, og det var alltid kjekt. Vi gikk i tog, og ferdig som vanlig. Ja. Nei, det var en veldig hyggelig og god tid, men jeg får vel si at eller de tidene som jeg syntes var veldig kjekt, det var om sommeren i 31 og 33. Da de somrene var om mor Budeie på en gard som på Fossestølen, det var garden Fosse, de hadde en støl der i mellom Fossen og Stordalen, så hette da Fossestølen. Og i 31 og 33 var hun stølsjente der, og da var jeg med der hele sommeren der inne. Så må jeg si at det var en fin tid. Der fisket jeg, og der slo jeg gras. Og... Men det var ikke da du begynte å plukke molta? Nei, molta, det var nesten umulig å finne der. Jeg kan ikke huske om jeg fant molta i hele tatt der. Det... Ja, da har du i hvert fall ikke hatt problem med å finne senere. Jo, ja, det har jeg hatt. Veldig problem. Det har jeg hatt problem. Det var fire molta. Nei, det var en veldig god tid der jeg hadde det så på alle måter. Men var det flere som de nei, du vet, hadde ikke kamerater da? Nei, ikke der inne, da var jeg alene med mor, og så var det to andre som stølte. Så det var tre stølshus. Og da var jeg med hun og mjelka der, lærte jeg å mjelke. Så kynne de var gjerne langt innover viddene der, og da var det hulke, som vi kalte det, på ryggen, og så var de der, og da var det melk i bøttene og i ryggspannet. Det var ikke løypestrenge? Det var mye løypestrenge, men ikke der, for der var det veldig flatt. På en måte, så det hadde ikke noe med mjelk å bestille. Det var her i Gåtedalen de drev med det. Ja, på Fossheim. Fossheim også? Ja, det hukser jeg. Hva? Det hukser jeg. Åja, du husker det. Ja, og Vikastøylen hadde. Ja, vel, ja. Åja. Så det hadde det, ja. Ja da, nei da, det var veldig greit slik at det var kjekt å være og mor på. Hun mjelket ganske mange kyr det var, og hvis ikke de kom hjem igjen eller til der var fjøs og der på støylen, slik at når de i sommertid kom de tilbake, så kunne de gikk de inn. Hvis det var veldig fint vær, så kom de gjerne ikke, og da var det vi reiste ut der, og så mjelket de ute der. Det kunne være gjerne, kanskje gå en halvtimes tid, og vel så det også gjerne. Før de fann meg. Måtte du få mjelka ned? Ja da, så var det å bære den ned. Det var hver dag da de var ned? Ja da, det var ned. Og så vet du, hun separerte. Jeg hadde en sånn separator, og der fikk jeg stå der og sveive med separatoren. Ja. Jeg fikk lære det. God trening. Og så hadde hun kinne, så lagde smør, og da var det slik, og da måtte hun skulle snu, så var det ikke slik vi skulle gjøre, men det var slik. Slik. Hvordan hadde det økonomisk i de årene de var der på Matre? Nei, det får jeg si, det var veldig vanskelig. Far hadde ikke arbeid, da var det ikke arbeid. Det kunne være han fikk av og til gå på en gard og
kanskje en dag eller to, så han fikk 2 kroner gjerne før. Men det var veldig vanskelig. Men jeg får bare si, jeg svalt aldri. Men vi hadde alltid veldig lite. Men alltid hadde vi nok. Ja. Det hadde vi. Og så var vi gjerne ned på sjøen og fiske. Ja. Så det ble mye brukt. Ja. Ja. Så det var. Men av og til så hendte at han fikk. Og da var det spesielt der på Hogsvær og mot Solheim. Da hadde han litt arbeid noen ganger, men det var stort sett. Men det kom seg litt, og i 33, nei, det var i 32, da var det liksom litt mer arbeid. Men i 33, da ble han far syk. På en mystisk måte. Han hadde vært sted, og vi gikk ut i marka og slo. Og, som vi sa, slo gras. Og der hadde han lagt seg ned på, og liksom ville hvile litt etter han hadde etet noen skive. Da ble han så forunderlig rar i havet, men han var ikke vant til å være at han kom seg hjem igjen, og det kunne være cirka 5 kilometer å gå. Men da måtte han legge seg. Og da ble han dårlig. Og da hadde vi hatt doktor. Men hva det var så felt han, det vet ikke jeg å svare for såleis, men han ja, kunne vel minne om enten lungebetennelse eller kanskje noe sånn oppi hovedet, sånn, ja, hjernehinnebetennelse eller noe sånt. Det vet jeg ikke altså. Men jeg husker bare det at jeg sa at jeg er ute på troppa og gret. Det husker jeg. Mm. Det var ikke penicillin i den tiden. Nei. Men omsider så hadde jeg fått fat i doktor, og det var veldig langt. Han bodde nå på Lindås, tror jeg. Mm. Og det var langt der. Ja. Så han kom seg nå til igjen. Men da... Men det tok lange tid. Ja, da var vi kommet til den tiden, ja. Og da var det vi ringde til Hjølster, til faren hans, Anders heter han. Og han kom og besøkte. Slik at da var han der vel i flere veker, og på den tiden var det da bestemt at han far skulle være med han tilbake til Hjølster. Og det ble han, så de ble, så han var her på Hjølst en stund, kanskje noen veker, uten at jeg greier helt konkret, men i alle fall han var en stund. Han kom i alle fall i at Jonsokafta, kom han i alle fall i at til Matre, det husker jeg. I 1933. 33, ja. Og da... vart vi då den jade som jag vann på Forsestøl med mor då i 33 år. Och det vart nog lika till slutet av august, tänker jag. Jag tror att det var något sånt i slutet av august att avsluta sätter drifta där på Forsestøl. Så då kom jag hem igen. Och då som sagt, når han, far hadde vært her på Hjølst i lag med faren, eller deres familie, så hadde de kommet på at de tror de må finne ut at vi måtte komme oss ifra Matre. Og da... Ja. Ja, nei, bare, ta litt til å trenge. Vi fortsetter litt. Ja, ja. Kan du ta litt om det vi har en år? Ja, da skal vi se. Det var noe vi kom med at faren, han Anders var nok på Matre nå. Ja, ja. Og da følte han faren min da, tilbake til Hjølst. Ja, og var der. Og var her på Hjølst da til tror jeg Jonsok, tror jeg Jonsok after han kom igjen da. Og da hadde de funnet ut det på den tida han var her på Hjølst, at vi må flytte til
til Jørs. Det var ikke noen... Det var ikke noe bra vær lenger på en måte. Det er ikke arbeid og ikke noe. Nei. Og da hadde jeg funnet ut at vi skulle, han, bestefar ville ta ifra et stykke som de kalte for slottene. Mm. Altså det som vi burde ha, det er slottene. Det var en cirka, når de gikk opp i marken litt, så greide de å få 30 mål. Slik at da fylte de kravet til bureisingsbruk, som var da... Da kunne du få litt tilskott, så fikk jeg litt tilskott til bureisning, tilskott som det hette. Så da ble det, ja, som sagt, så reiste vi da ifra Matre om, ut på, jeg kan ikke si så nøye, men går ut ifra, det var enten i slutten av august eller i 1. september, jeg tror noe helst det var i slutten av august. Mm. Da gikk vi ombord i Masfjord og hadde med alt som vi skulle ha, og det var mye, alt skulle til Jølst. Og det var på, jeg husker ikke om det var Masfjord, men jeg tror helst det var Masfjord, vi følte til Strandkaien. Og så var det å få det over til fylkesbåten sin kai på båt der. Og... Så de var innom Bergen først da? Ja, man måtte innom Bergen. Ja. For der, det gikk ikke lenger til Bergen. Nei. Så da... Og da var det videre fra Bergen også? Ja, da... Og han far hadde en enda til med en sjau. Åja. Svinta hette hun, oh, ja. Og den spanderte den, de gikk han med ifra det vi kaller strandkaien der som Marsfjorden sine båter gikk inn. Og der er da en vei mot fylkesbåtene, og det utgjør en gate som heter Sundsgata. Oh, ja. Og der får han leian med å svinta. Oh, ja. Her er Sundsgata. Inn i bøten. Og ombord i fylkesbåtene som bor. Og da var det å reise til Førde, og det tok omtrent, jeg tror det tok et døgn. Ja. Det tror jeg det tok. Det var i alle fall veldig lenge vi gikk ombord, og ja, da, det var absolutt. Det var sikkert meg, da kanskje. Nei, ikke meg eller døgn. Jeg tror det tok et døgn. Jeg sier det med han Reidar at jeg tror det tok et døgn fra Bergen med fylkesbåtene til Førde. Ja. Det syns jeg å huske. Så nå er de liksom kommet til Førde? Nå er vi kommet til Førde. Har du forklart hva de hadde med dere? Ja, det var når hun svinta, sa hun. Ja, svinta. Så var vi så. Ja, det må du fortelle om henne etterpå. Ja. Så det var... Men hvordan kom de dere fra Førde og til Jølst? Jo, det var noe med på bil. Hvem så hentet dere da? Nei, ikke henting, det var rutebil da. Der var noen begynte rutebiler da. 1933, ja. Ja, og ja, det var noen rutebiler i flere år da. Det var vel i noen slutten av 20-tallet. Før da. Ja, ja. Men nok om det. Far, han følte lastebilen, for alle de tingene vi hadde med, det var jo møbler vi hadde med, og søgen som sagt, og alt dette kom opp på en lastebil, så han hadde en egen lastebil da, til Jølst. Ja. Mens jeg og mor, vi følte den, jeg tror det var en liten buss, så vi følte. Så det var interessant å... Ja. Å få komme til... Det var vel veldig spennende for deg som 12-åring. 12-åring var veldig spennende, Du sa tidligere at du bare har vært i Jølster en gang før, og da var du bare ett år. Ja, det var helt ukjent. Jeg var helt ukjent det der med Jølster. Fukset du noe av turen oppover? Nei, jeg husker ikke annet at vi kom til Førde og gikk inn i en bil, og så gikk vi ut av en bil når vi kom til Helgheim, og gikk opp veien. Det var bratt, det var der med bruna, jeg gikk bent opp, da. Der var veien da. Ja. Det var ikke kommet noen vei ut, slik som nå. Og
Så det husker jeg, og det var veldig kjekt da. Og vi da kom til bestefaren der, og søstre og hans far, Severina og ei som heter Anna. De to bodde der i Kåstova. Det var, ja. Var det der de... Ja, ja, vi var illasert i det vi kaller koven. Oh, ja. Kjenner du til at... Ja, koven vet jeg godt. Du vet hva, ja, koven, ja. Ja. Så der var det vi bodde, så der var det sett inn både seng og bord og stoler. Og vi tre, ja, far og mor og meg, vi bodde der då, hele vinteren. På ett rom. Ja. På ett lite rom, men det var ikke stort det, i koven. Nei da, nei da. Jeg vet, vet du. Jeg kjenner til hvordan det er. Ja, da var det en klinan her på Forsheim. Ja, det var akkurat samme. Det var inn der, ja, og mye godt likt. Da bodde Terna. Ja. Hele tiden, i mine guttedager. Ja. Ja da, men det gikk så fint. Det gikk godt. Vi fikk være med bestefaren. Han, bestefaren her på Jølstok, som var ute av denne sorten, så likte å drive med snikering. Ja. Så han var med inn i kjelleren, der i kjelleren Nystova, som vi sier. Ja, så han Albert bodde. Og der høvla han og gredde ut, og der fikk jeg høvle og jobbe litt også. Så det var veldig kjekt. Så den vinteren, ja, så begynte jeg å gå i skolen. Ja. Ja. Og da var det en som heter Edvard Hus, og en som heter Otto Hus. Jeg vet ikke om du kjenner det navnet. Otto Hus. Nei. Det var der Zakarias Hus. Ja. Da, ja, det var bror. Bror, Otto, han var Sakkes. Bror, og han Edvard, han var sånn til han Knut Hus. Ja, kjenner han. Ja, kjenner han. Tror jeg vel Knut han hette, ja. Bestefaren, ja, så nå er, ja, ja, det stemmer det. Så det, da kom de opp, og de to karrene kom opp gjennom veien, og tok imot det helste på meg. Ja. Det synes jeg var fint. Ja, ja. Ja, så du fikk på en måte bedre selskap der, oh, ja, enn der du hadde i Matre? Nei, det vil jeg ikke si. Jeg hadde altså, veldig godt selskap i Matre også, så det var spesielt en som heter Odd. Ja, men jeg tenkte på, det var flere. Ja, det var... Det var flere i lag, kanskje. I flere i lag i Matre. Åja, det var det. Ja, det var ganske mange. Men det var ja, i skolen, men det var du og Odd som var... Det var jeg og Odd, ja. Men her var det på en måte, det var tre som her var det. Her var det tre, Edvard og Otto og du. Ja, det var tre, så vi begynte å gå i skolen. Mm. Så da, men de kom opp, de to, og husker det, de kom og helste på meg og ønskte meg velkommen. Og så var det vi tre gående i skolen den vinteren. Ja, og da gikk det vel tre dager i veka? Ja, jeg tror nesten vi gikk hver dag. Ja. Tror jeg. Det er vel mest sannsynlig at det var tre dager til, så det var senere. Det var noe av og til litt av og til, men der greier jeg ikke å si sikkert, men det var noe i hvert fall en tid vi gikk hver dag, men om det var hele vinteren, det er jeg ikke sikker på, for jeg greier ikke å huske det så godt. Hvem var det du hadde til skolelærer? Det var Ingolf Helge. Hele tiden? Ja, og det var en umåtelig svær lærer. Han... Mm. Han, for å si, er en sjelden type. Du, jeg vet ikke, kjenner du han? Åja, da. Ja, du kjenner han, ja. En veldig grei mann, på alle måter. Jeg var født den 20. januar 1944. Ah, ja. Og den dagen møste han dotteren sin, oh, av difteri. Ja, det husker jeg. Akkurat den dagen. Oh, nei, sier du det var den dagen? Ja, det var trist. Jeg har lest om det. Og Kjellug. Det har gitt ut litt hefte som der han har skrevet sine opplevinger fra barndommen. Ja, eller om det er dotteren som skrev det. Ja, det er noe han selv som har skrevet det, men ja, det, ja, men det hun har hun gitt det ut. Og, gitt ut, ja. Og der har han husker at han har skrevet det, og han tog seg jo, tog det veldig hardt. Ja, ja, han gjorde det. Han hadde problemer med å arbeide da. Døren hadde det. Det var veldig tungt. Og tenkte jo, Mørsøy, hun var vel 5 år. Jeg husker ikke alderen. Ja, jeg tippet på hun var 5 år. Ja. Det var, måtte være veldig trist, jeg husker det. Ja. Så, det var en ting, kanskje du kunne fortalt før vi forlet Matre.
det var den episoden då du och Odd var ute i båt. Och jag det kunde gått så galet. Ja, då vet du, vi två, vi skulle nog vara nere på sjön jämt. Och de på hotellet där han var son till hotellvärden. De hade många båtar. Och vi fick låna kvar sin båt. Och vi var nere på där och han for nog lite fort utöver, han rodde. Men jag skulle nog göra det på en lite annan måte, jag vill nog driva båten fram med propell, jag vet du. Mm. Och då vet du, hade jag år och så gjorde slik, vi kallade det rigging. Mm. Men så vet du, det var båt, jag var vant med färger och då vet du, färger, då hade vi bara håll nere så la vi åren nere så det gick fint att rigga med färger som jag brukte av och till. Men båten var inte lite, men jag fann nog rå, vet du. Jag tog tofta och la på skrå över slik. Och det vet du, Danna, akkurat ett skor som jag fick ner i, ja, och sätter mig där. Och så att svär och kika så hade den och då likade lite på mig. Och ungefär så vi kom ut för så vippade och så får jag i kön. Mm. Och jag huskar ändå till det att jag tror jag hade mycket klä på mig, jag vet inte, jag har en minne som det. Men jag får nog ett stycke ner igen. Men jag kom upp igen och då grädde jag att få tag i båtrypa. Men inte tal om att jag grädde att komma upp i båten, för då vet du klänna det var åt. Och då ropte jag på en Odd, för han var nog ett stycke borte där. Det var Odd, sa jag, du må komma och hjälpa mig. Ja då, han rodde så där fossa och upp i båten och tog mig i handen. Ja. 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 Och där redan. Ja. Och drog mig upp i båten. Mm. Och han var ett år med. Så, det var ganska dramatiskt, ja. Ja, det var dramatiskt. Jag hade drucknat, för jag kom upp och hällt mig i mörken. Och inte mer. Jag hade varit hungrande där till jag hade gått ner. Ja. Men jag ropte på honom och han kom en kostnad och han hörde och han kom i full fart upp i båten och drog mig upp. Jag huskar lite grann, tog i handen upp i båten. Men så lite rätt förtäljde jag dig. Jag vet du, jag var nog vaskande båt. Kläna vet du, på båten. Men det var fint väder, sol och skein. Men jag torde köra sig hem i en båt. Det kunde bli lite alvorligt. Och förtälja att jag hade rest på sjön, för jag var inte så glad i att vi var nere på sjön. Nej. Inte säkert att hon var visst om det en gång. Men det var fint väder och jag reste bort på en plats som nu är utbyggt. Det heter Grannane då i den tid. Och där var inte några folk som bodde och där tog jag av mig alla kläder, hängde de upp i några träd där. Och så la jag mig ner där och sola skein. Och jag tänkte, i morgon väl törka dessa kläder. Ja, jag låg nog i alla fall till ovan och säkert bort mot fem, jag tror jag. Och lockade sola skein och jag får då. Men då var jag gått och var frostig och tänkte jag får nog pröva. Och det var nog så pass törre att jag tog det på mig. Kom hem igen. Naturligtvis sa ingenting om detta till mor. Då var det kommit så långt att det där lej ut på kvällen, kanske hon var väl en 5-6. Och då skulle hon in där i hölnen, som vi säger, 5 kilometer in där, så gick något så kynne där gick, så skulle mjölka till. Och då spurgade hon om jag ville vara med in. Ja, jag är. Så då gick det 5 kilometer i lagen hinne. Och gick några stuljer, men så skulle jag mjölka. Och då kände på hur jag begynte att få frysningar, för då vet du, kläderna var våta. Ja. Mm. Och, men så var det nog färdig och vi begynte med att gå, men jag sa inte någonting om det här, att det frös. Men klockan var nog så mycket att hon hade funnit ut att hon ledde mig. Och jag la mig i sänga. Och så hade hon kommit bort och ville ta kjort av mig och så kände hon att hon var våt. Och då spurgade hon vad jag hade valt med. Och då lät jag ut med det. Mm. Så det är inte alltid bra. Mm. Till slut så måste sanningen vara. Sanningen.
Ja, hun var ikke helt blid. For slikt at ikke jeg sa, hadde sagt det. Gått disse 5 kilometerne fram og tilbake som båt. Vi kunne fått både et... Hvor gammel var du da? Ja, sier det du. Du var ikke blitt i skolen, var du da? Måtte jeg være 12 år da. Ja, men jeg tenkte på da du fall ut av båten. Det var vel kanskje før du begynte i skolen? Nei, det var... Nei, det var da det. Nei. Var det da året 33? At du var... Nei, jeg tror det var før. Nei, det var før den tiden. Tenkte jeg det var før? Tror du var yngre? Ja, jeg var yngre. Da jeg var mye yngre. Ja, det tror jeg var. Smågutte. Det var stort spørsmål om meg. Men jeg var brunt i skolen, men dette er noen sommeren, så vi var ikke i skolen. Nei, jeg tror du var veldig unge. Ja, jeg var nok det, ja. Jeg tror helst jeg var det. Men der greier ikke jeg akkurat å stå. Nei, men det var nok ikke. Men Odden, han var oppe i båten, han dro meg. Husk jeg liker han tok tak i han og dro meg opp. Og han var et år egentlig, så... Ja, men da kanskje vi skal... Ja, og nå har vi i alle fall fått en del fra tida på Matre, og så vidt at dere kommer til Jølster, og du begynte i skolen her. Jo, det kan jeg si. Det er Jan Edvard og Otto. De kom, som jeg sa, opp og tok imot meg. Ønsket meg velkommen. Og da var det å begynne i skolen, og da var det vi tre som skulle gå. Så vi gikk da i skolen fram i Årdalen. Men... Jeg vet i alle fall det var en tid vi gikk hver dag, men jeg tror ikke vi kunne da til å begynne med. Jeg er litt usikker, men det kan hende det var annet hver dag da. Jeg husker enda til Viken, han skulte i det andre klasserommet. Ja, det var todelt. Todelt, ja. Hule. Ja. Viken, hva? Anders Viken. Åja, han var det. Nei, han var det. Han Anders Viken, ja. Ja, det var han. Ja, han var da løs. Ja, han hadde jo, når jeg gikk i skolen, så hadde han en dag her og en i Årdala. Ja, det var to delt, begge plasser. Ja. Nei, her var det tre delt, men i Årdala. Han hadde motorsykkel, så han av og til kjører motorsykkel. Ja, han fjellet med? Det tror ikke jeg. Den hadde han med her. Ja, her hadde han ikke med. Det jeg husker han med det der. Så jeg vil ikke si hverken så, jeg kan ikke huske at jeg så fele der. Men han hadde den andre, han Ingolf var i det ene rommet, og han Anders var i hit. Ja. Var streng lærer han Ingolf? Nei, han var en veldig god lærer, en som vi ikke ville gjøre noe imot. Jeg tror ikke han hadde noe problem med noe. Aldri, det var. Men jeg får si, det har veldig mye å si hvem som er lærer. For han måtte, jeg vet ikke hva som gjorde til at han ikke var lærer i stund. Det husker jeg ikke grunnen, nok er det at vi fikk inn fra Grepstad, som skulle være lærer i stund. Men da var det bare elendighet. Jeg vet ikke hva som gjør til det. Da får vi litt uskikkelig åt de fleste av oss. Ja. Da reknet ikke det med han skulle være så lenge, så det kunne... Jeg vet ikke hva vi reknet med. Men det er helt utrolig at vi kunne være slik. At vi handler... Nei, men det kjente i skoleverket at vikarlærere, de møtte litt vanskeligere elevsituasjon. Det vet du, så har du vært vikar. Jeg har prøvd det selv. Ja. En veke. Ja. Etter jeg var ferdig på som lærer, så ble jeg spurt om å være en veke på Førde gymnas. Ja. Og jeg husker hva jeg sa til deg i siste timen. Ja. Så sa at hvis jeg skulle være lærer her over et lengre tidsrom, så var det mye som skulle bli forandret. Ja. De føk jo ut og inn av timen hele tiden. Ja. Brudde ikke seg om noe? Nei, da skulle de ut. Ja. Da var trafikk ut. Ja. Ja. Det hendte jo aldri i min tid at vi tillåt noe sånt. Nei. Så jeg må jo si at det var... Ja. Nei, men det er merkelig at det har veldig mye å si en lærer. For vi har lærer,
Og da var hele klassen forandret. Og det var spesielt en, han fant på så mye fantes det ikke at det ikke råd til å snakke om det en gang. Så gale kunne det bli. Så han og han ble noe sint innan læreren, han slo i det. Nå får det være stille, Kara. Men det tror ikke jeg hjelpte. Det var vel, han var jo veldig streng når det gjaldt religion, han Ingolf. Ja, han var på alle måter en dyktig og god lærer som vi likte godt. Ja. Noe mer vet ikke jeg om å si. Det sa jeg en gang, vi var utbedret til de på fredag skulle holde en liten minnestund etter faren. Og der var vi noen unge, og da fikk jeg ord, og da kom jeg til å nevne hvor veldig god lærer han far dere var, eller han Ingolf var. Han var en som vi hadde respekt for. Jeg tror vi hadde vært en elev som gjorde noe som helst slags gale. Mens den vikarlæreren, da var alle mer eller mindre utidige. Jeg forstår ikke hva som gjør slik. Jeg husker at i 1969, da døde bestemor min, Olina Fossen. Ja. Var eneste, jeg hadde ikke, i mitt tid hatt andre besteforeldre enn hun. Og da var det han Ingolf så leia minnestunden, og da var det noe før gravherra var jo samlet på Fossen faktisk den dagen før. Og jeg var jo da 25 år. Ja. Men jeg ble imponert over den måten han leia dette. Dyktig. Veldig dyktig. Ja. Det har jeg jo sagt til han Ivar senere. Ja. Respektabel. Det husker jeg veldig godt, for jeg kjente ikke så mye til han Ingolf da. Nei. Men da fikk jeg bare se hvor en veldig fin korrekt måte. Ja. Ja. Nei, han, det må vi si, det var... Så han hadde jeg bare godt av, men det som var gale, det var at ikke gikk i skolen et år til, for jeg hadde hatt bruk for. Jeg burde ha gått et år til. Ja. Men du vet, jeg var 13 og fikk lov å gå ut av skolen da. Ja, så vet jeg, jeg var så dum at jeg gjorde det. Du, da må vi gå litt tilbake i tiden. Fordi at når det kom til Helgheim, så bodde det der i denne kova, og det kunne ikke fortsette lenge. Nei. Så de måtte se til å få dere en egen bostad. Ja. Og det fikk de. Ja. Må du fortelle litt om hvordan det skjedde? Jo, min far, han kjøpte et hus her på Skjeip. På Vika, og det fikk han da en bygningsmann, Anders Aarsen, til å være med og ta det ned. Og det ble da revet ned på en fin måte, så alt var merket. Og det ble da lesset på vognet, og helgjemskarene kom med sin hest og sine vogn. Firehjulsvogne og leste det opp på hvor mange det var. Da var det litt usikker, men jeg tror det var mange både ifra, at de var både fra Helgheim og hus. Og hele huset ble kjørt fram igjen der. Og han, Anders, han sette huset opp igjen slik som det var og slik som det står i dag. Men mens han holdt på med arbeidet borte og skulle rive eller ta ned dette, så var det noe spesielt som skjedde. Ja, da når vi stod der borte og drev og tok ut spikret, det var noe min jobb. Men da hører han far en sjau som brekta, som vi sier, det er det samme som det. Ja, du vet hvor det breker. Ja. Ja. Og da sa han det med Anders Aarsen, som var med og tog ned i huset. Du, der hører hun svinta, sa han. Det var det hun hette. Den som vi hadde med fra matret. Den søgen. Vi hadde med den søgen. Og han tog turen bort og reiste opp gjennom, hvor langt opp gjennom fuglebakkene. Han reiste det, jeg kan ikke svare for, men han reiste med stykket. Og til det gikk det møtes menn. Og da tok han henne der og
hvorvidt om han hadde en liten togstubbe med det, jeg vet ikke, men det får vi noe tro han hadde. Og han ruslet gående til Helgjemsmenn, så de to gikk så fint til Helgjems. Og skjei til Helgjems. Ja. Det er jo ganske fantastisk at det, når han var der borte, ja. For det første skulle han tro at man skulle høre en sau på såpass avstand. Ja. Men at han til og med greide å identifisere stemmen, det var jo helt utrolig. Ja, men det var noe med det, de kjenner jeg ikke sikkert på, om det bare hadde vært flere som hadde brekt, så hadde han tatt ut. Han hadde så godt lag slikt å ta ut, så det var jo svinta, sa han. Ja, og da setter de opp huset der fremme, og så, ja, så det var stor stas. Han Anders Aasen, som var noe flinke bygningsmann, han sette huset opp igjen. Slik som det står i dag. Hva kostet det å kjøpe det huset? Du, det kostet 800 kroner. Så det måtte han far låne alle 800, for jeg hadde ikke to øre. Var det litt å få lån? Ja, det tror jeg. Jeg vet ikke om det var nok garanti de fikk. Det vet jeg. Han fikk i hvert fall låne 800 kroner. Og det var i Sparbanken, Jørstad Sparbank? Ja, men akkurat hvordan det der gikk det der med, det kan ikke jeg si, det tår ikke, men i hvert fall fikk han pengene og brukte det. Var det stor stas å flytte i eget hus? Ja, det er litt jeg sier, det var veldig stort. Vi bodde jo der i Kova, som vi sier på Helgjem. Like til huset var oppsett, og det ble vel trolig, hvis ikke ferdig, oppsett for bortimot høsten, jeg kan tenke meg september gjerne. 1934, ja. Jeg kan tenke meg, jeg synes det var veldig lenge å vente på, men enten i slutten av 33 eller i første av 34. Så det var veldig stor stas da vi flyttet ut der. Hvordan var det da for far din å få arbeid når du kom til Jølstad? Ja, det var ikke så veldig lett, men han fikk litt arbeid med en Lundahl som var veivokter her. Og han skaffte han litt arbeid, og de hadde der på hus, der er der en plass, der er en grushåle, det er liksom litt nedover han, ned og utenfor han Knut, grushåle der. Og der grov det da med hakke og spa, og der fikk han arbeid, så han var der en del. Og så fikk han litt arbeid med han veivokteren av og til, han Lundahlen. Og det var noe, men det var noe egentlig ikke så mye annet. Det var noe litt løsarbeid, sånn hist og her på Skjei. Husker jeg at Grossen, som vi sa, han Sigurd Kvalkøy, han hadde ofte et eller annet som måtte gjøres, og da vet jeg at når det gjaldt sementering og slik, så var han far ganske bra. Så han vet jeg var i kjelleren og la ligge gulv i gamle butikken der nede i kjelleren. Det husker jeg. Og så leis, men det var litt grann, han fikk være på veiarbeid litt med han Lundahlen. Men så det ruslet noe gikk, men det var noe ikke akkurat noe ågarsplom. Men det kom seg litt etter hvert. Det kom seg liksom litt etter hvert, ja. Så, for da hadde han... Men kyr fikk ikke han før litt senere? Jo, han måtte på sørsiden og kjøpe to kreatur. Og det kjøpte han på Hammar. Og da gikk han, ledde han deg. Han gredde å ledde to kyr, men det må han vel ha greit. For jeg kan ikke huske at jeg var med i alle fall. Så han ledde sikkert to kyr fra Hammar. Fra Hammar, og det var senden opp. Og opp og til Helgen. Ja, det var langt. Ja, det var langt, ja.
Men det tror jeg om det. Det virker litt løye hvis han redder to kyr. Leverte det nok melk på meieriet? Ja, så når de da var slik, det er noe kalv, og de fikk ga melk, så var det et meieri der. Helgeheims meieri heter det. Det er der litt nedenfor Bergheim huset, nedenfor veien. Ja. Der var et sånn toetasjes hus. Oppe i andre etasje var det bibliotek. Ja, så der var det at når folk hadde vært i kirka, så måtte de opp på biblioteket og låne bøk. Ja, ja. Det var jo tidlig, nok så tidlig, elektrisitetsverk på Helgheim. Ja, det så vidt. Fikk det strøm derifra? Det gikk en stund, for vi fikk strøm ifra Helgheim. Men vi fikk det nå, uten at det greier helt nøyaktig, men vi fikk det nå, iallfall med høsten. Ja. Det gjorde vi. Det var veldig svært, for vi hadde nå brukt vanlige oljelamper da en stund nå. Så det var nå litt utpå før vi fikk strømmen. Men det var veldig svært. For der med de lampene, det var ikke greit, og jeg var allerede begynt med litt klokker, og så skulle jeg ikke slik, og så vet du det, så kom håret borti, så det svei noe litt opp. Så du var noe ene barn da, lenge? Ja, det var ganske lenge. Var det noe som du tykte var litt trasigt? Nei, det kan ikke jeg si. Jeg følte meg... Det er bra slik som det var, men ja. Litt å si at når det kom en søster, så var det noe veldig begeistret. Og da var du 17 år? Ja, jeg var 17 år. Og cool. Da det var, hadde vi barnevogn til henne, og jeg var ned på veien og kjørte henne i barnevogn. Og når jeg trette noen, så spurte jeg om det var dotteren jeg kjørte. Nei, ja. Ikke det, det var en søstre, eller søstre, sa de. Ja. Ja. Det var Åsta. Jeg kom i 1938. Ja. Ja. Og Åsta født, ja. Og da var hun som et ene barn. Da var hun som et ene barn. Hun fikk god oppfølging. Ja, der, da var vi kommet der i... Du vet, da, dette var under krigen, og da vet du at vi skulle ta bønn fra Bergen. Og foreldrene mine tok da en jente som var omtrent på hennes alder. Det var noen år senere. Det var vel 44, ja, kanskje. Ja, da var hun 6 år da. Hun var oss da. Ja, det var 6 år. Du mener var i to, jeg husker ikke da. Ja, hvis det var i 44, ja, så. Ja, altså det var bønn fra Bergen. Ja. Så det var noe overalt. Ja, det var mange rundt omkring, alle det var det. Så det var. Hva sånn når du da, ja, når du var 17 år når hun var født, da var det vel du begynte å måtte finne deg arbeid? Du, jeg fikk en jobb å stelle nok sølvrever. På Helgheim, en sølvrevhage som de kalte det i den tid. Så det var en del. Og der skulle helt på å skulle avvikle, fordi priserne begynte å gå så ned at det var ikke noe, var ikke noe forretning i det. Og da fikk jeg spørsmål om ikke jeg kunne stelle de som var igjen. Og det var, da, der, så vi, vet du, når vi sier... Hans Tune, der så han Tune, Nils Tune og oppe i bakkene der, der hadde de laget en svær revehage, som de kalte det. Med 2 meters høy gjerde. Og der stelte jeg da en del, ga de mat. Jeg husker ikke hvor mange det kunne være, men kanskje en... 11-12 var det i alle fall, det er jeg sikker på, men kanskje mer. Hva sa daglønn, tror du du fikk da? Hukser du noe om det? Nei, der står det helt stilt. Altså. Det husker jeg ingenting. Jeg vet jeg fikk noen kroner, men det greier jeg ikke å... Det er enkelte ting som døtte vekk. Men jeg husker hvor jeg gikk der,
og lagde de, og jeg tok opp på bøtta og hadde oppi det der, de hadde noen små kar som stod på nettingen, så den tok oppi. Så det var slik, og så hadde jeg bare oppi og få rundt der. Var det i 1938 du kjøpte den første klokka? Du tok inn ur? Ja, det er spørsmål om ikke det var lenge siden. Greiser og den klokka, ja. Det måtte, selv til Edvard Hus? Det var, ja, til Edvard Hus, ja. Det var den første klokka. Jeg tror det måtte være i 1939 du sa det. Jeg tror noe helst det var i 1939. Ja, kjøpte du henne da med tanke på Vialetal, eller? Nei, han hadde bestilt den på forhånd. For jeg hadde katalog. Et firma som heter Judith. Og det, der hadde jeg bilder av det også. Og han hadde tatt ut en klokke, og jeg skrev noen telefon, var ikke brukt av noe særlig. Jeg kan ikke huske at jeg snakket i telefon da. Men vi skrev, og der kom klokka. Og han, ja, og jeg hadde ikke så mye penger til, for jeg kom jo opp fra. Jeg hadde ikke mye penger til, jeg hadde løst den ut. Jeg tror det var rundt 30 kroner. Så jeg måtte få fat i kjøparen, så jeg fikk penger jo han, så jeg fikk løse den ut. Ja. Men det var vel levert til innkjøpspris? Ja, jeg kan ikke huske at jeg hadde noe på det. Jeg var ikke mer eller kroner eller to, det var noe. Var da dette der noe som sette i gang en prosess med at du kjøpte flere, bestilte mer klokke? Ja, der er det litt usikkert. Jeg hadde fått fat i en katalog der det var verktøy, og det var ikke bare klokke der Judith hadde. De hadde en katalog med bilder der, og både av verktøy og annet. Og jeg skrev til det, for jeg tenkte jeg måtte prøve meg på litt reparasjon. Og der kjøpte litt etter hvert, så jeg fikk noen kroner, men det var veldig vanskelig å finne noe. Men når jeg kom så langt at vi kom til sommeren, så begynte jeg å fiske. Og da fikk jeg penger. Så jeg tente hele 30 kroner den sommeren. Leverte på Langenese? Nei, jeg var måtte i Lindstuen i Årdalen. Han var ikke begynt opp på den tiden. Så jeg var å sykle helt inn i Stuen, som vi sier. Du vet hva Lindstuen er. Overfor han Johan. Så da kunne du bestille deg litt verktøy, urverktøy? Ja, da begynte jeg lite grann med, og det var ikke mye jeg hadde penger til, men da, ja, så begynte jeg å stelle noen sølvrever der i Årdalen. Det var en Bertel Årdal. Altså, ikke Bertel ute der, men Indre. Bertel Indre, ja. Bror hos Johan, hvis du har hørt om han. Ja. Han som hadde handel der. Gjenårdal, ja. Det var det riktige. Da var det fra Gjenårdal. Ja. Ja, og han Bertel, han hadde mye sølvrøver der oppe i Martial, eller jobba for Nils Tune. Og der, så da tente jeg noen kroner der. Så da, uten at jeg husker noe, men jeg tente en gang da. Ja. Og da var det jeg fikk så mye penger at jeg begynte å få, kunne skrive til verktøy og litt dele. Ja. Men det å kjøpe noen klokker og få tak i det til folk, det var noe en ting. Men det å finne på at du skulle begynne å reparere deg selv, ja, det var det. Det var jo jeg, noe ja, helt spesielt. Det vet du, jeg var noe egentlig veldig tidlig. Jeg hadde jo sett... Der var en på matteren, en mann fra Trodal, som var en sånn hendig kar som kunne det meste. Og han drev litt med klokke og der i Trodalen. Og jeg var ute der og ble veldig interessert i det når han valgte med de klokkene. Så jeg tror det var der det tende, det at jeg begynte med klokken. Han var en sånn tusenkunstner og en sånn pussig kar. Så hadde han en robot med en poengsmotor, for derifra Trodal, inn til matteren. Det var et stykke, og så kom han inn til kajen, og så var det, han røkte Teddy. Og det var 40 øre det kostet, en pakke sigaretter, Teddy. Og da husker jeg når han da var der nede med båten der, så husker jeg han sa, du Alf, opp på butikken og kjøp meg Jøsse Teddy. Så fikk jeg 40 kroner da, eller 40 kroner, det var så mye. Nei, ikke 40 kroner. Nei.
Nei, 40 øre, sa du. Ja, 40 øre var det vel. Ja, jeg sikkert 40 øre. Det var det jeg for noen kroner skulle inn på butikken, og så må ha ikke tett. Det var ikke noe spørsmål. Vi, om vi gikk inn på butikken, så fikk vi det. Vi kjøpte enten vi var 10 år, eller vi var... Vel. Og så var det ned igjen til han, så han fikk begynne å røyke, for han, han skulle røyke så mye. Men når du da begynte å få verktøy til å reparere klokken, da var det ikke godt å vite hvordan det skulle gjøres, hva det var som var feil. Nei, det var begynt. Jeg begynte med vekkerlås. Ja. Det var det enkleste, for det var det store og brære. Ja. Og siden så ble det til at jeg fikk noe fat i et lommur, et min bror hadde, så jeg fikk mye forsikret for å begynne, og det var ikke så... så verst, så jeg begynte å ta sånt, og det var da jeg liksom gredde og så på det, sier der oppe på helgen, der i den såkalte Sverrestova, der var noen tatere som hadde fått bo der den vinteren, og han var litt interessert i å komme ned der til oss, og han reparerte litt. Han visste meg litt hvor jeg skulle fare åt med forskjellige ting. Mm. En tater der, en sånn veldig grei. Han var ikke ute til vanlige tater. Han var vært, jeg tror ikke ville han hete tater heller. Han ville hete Reisande. Ja, men det var vel noe så... Ja, men... Han ble vant med å kalle deg. Ja, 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 ja. Men det var det, han var flink, så han underviste meg litt i... I det, så da var det effekten den første gnisten. Så du kan si at det var en tatar, kanskje, ja, så medvirkende til at du utviklet dette filmet ditt? Ja, ja, jeg kan godt si det. Ja. Men du skrev vel litt i bok også på det tidspunktet? Ja, så hadde jeg, og mor hadde et blad som hette For fattig og rik. Ja. Det var der jeg fant. Ja, det er greit det. Ja. Det er bare For fattig og rik, ja. Ja, For fattig og rik. Og der fann jeg et firma som averterte seg til Judith. Og der, de hadde både verktøy og annet, og der var jeg fikk katalog ifra, som jeg sa da i sted. Og der kjøpte jeg da etter hvert, så jeg hadde fikk litt penger, det var spesielt da, jeg tenkte så mye som 30 kroner den sommeren, da hadde jeg noe litt å rutle med. Så da kjøpte jeg litt verktøy, og da begynte jeg litt å reparere hvor jeg fikk fatig. Så var det noe en eller annen som hadde hørt om dette, og så kom det noe med et vekkerur, og om jeg kunne se på. Dette var til slutt vart av lommur, og som sagt, den tateren der oppe, han var nå ofte ned der og ville nå prate både med meg og hans far. Og det var en sånn grei kar, så han underviste litt. Det var norsk, han? Ja, det tror jeg var. Det var. Han gikk rest, ikke i lag med alle de andre, rest alene. Han ville være liksom, så det var en, vi får si, litt mer ordentlig type. Det var ikke noe fusk. Han bodde hele vinteren der oppe i det huset. Og veldig greit, var ikke noe... Men når du ikke hadde noen fagutdanning i dette, var ikke det vanskelig å få det til? Ja, det er litt å si. Det er balte, og jobba, og fann ut, og som sagt, som jeg sa, han, tateren der, han var nå ned der, og jeg fikk noen tips til han litt over for deg. Men denne boka også var... Men så var det at denne boka, ja, så, om ur og hur man reparerer dem. Oh, ja. Men da du fikk på en måte... Da var det jeg fikk, og der kunne du lese deg til. Det var en veldig god bok, jeg har boka enda. Om ur og hur man reparerer dem, det var liksom... Det var svensk. Ja. På svensk? Ja, naturligvis var på svensk, men det var... Og den studerte du nøye? Ja, akkurat, jeg tror, og bare leser mange. Jeg har den enda. Og ser velbrukt ut? Det, jeg tror jeg stelte vel, men så tror jeg ikke hun ser sånn. Den lytter vi nå. Jeg må se om jeg... Den lytter vi nå selv. Den lytter vi nå. Skal jeg må se litt? Ja. Om hur man reparerer den. Ja, det var veldig greit, og det var veldig greit, så der må jeg si at jeg fikk god kunnskap.
Eller det var god kunnskap, så jeg fikk virkelig innblikk i det. Men siden så kom det noe med at du må øve deg og øve deg. Og så gjør du noen feiler, og det gjør du helst ikke opp igjen en gang til. Har du i din tid hørt om andre som har lært seg dette faget på egen hånd? Ja, jeg tror jeg kan si det. Det var en som heter Theodor Øvrebø, og han var, det var litt før min tid. Men han drev nå litt også i, ja, vi kan si 38, for da husker jeg snakket med han. Og jeg tror jeg var frem til han og fikk noen tips der. Så han bodde på Ålhus? Han bodde litt, ikke på Ålhus, men litt inne i Øvrebø, litt ja, der inne. Og så han fikk jeg en... Ja, så han har også vært medverkende til at du har funnet ut litt? Ja. Også litt. Han hjelpte deg litt, eller du... Ja, det var liksom, jeg fikk noen råd, ja, ja en sånn. For, men jeg tror han Øvrebønsson hette, han hadde også lært seg selv. Hva årstall snakker han om nå? Ja. Cirka. Hvor gammel var du, tror du? Hvor mye var jeg i 38? Da var du 17. Da var du 17. 17, ja. Altså, jeg tror nok det er i 17-årsalderen, nå har jeg begynt, ja. 17-18, ja. I 17-18-årsalderen begynte jeg, ja. Sikkert før krigen, da. Og jeg husker enda til det at vi hadde ikke elektrisk lys, ja, det var vi jo inne på i sted. Og da den lampen jeg hadde, hvor vanskelig det var, men så fikk vi elektrisk lys. Og da var alle sorger slukket. Så det var rundt 1940? 40 da, at du fikk elektrisk lys? Ja, men da kanskje var 39 eller 40 gjerne der vi fikk lyset. Ja. Det var ikke mange kroner du tok for reparasjoner. Du, der må jeg tilstå at jeg ikke klarer å svare deg, men jeg husker ikke. Jeg husker ikke det, men jeg tok for så mye at jeg på en måte... fann ut at dette der går an å forsøke med å reparere, så kan det bli mer penger. Men jeg tror at det var veldig forsiktig. Og så begynte du å kjøpe inn klokke? Ja, så begynte jeg da litt og litt. Men vet, i den tid fikk ikke vi klokke. I 40, hele 40 fikk ikke vi klokke. Ikke under hele krigen, tenkte jeg. Du vet, det var ingenting under krigen. Vi fikk ikke noe slags. Mangel på varer. Så det var mangel på varer der. Så, men vidt om jeg fikk vel, det var en i Ødegård da som begynte der, og jeg tror han kom der, det kom sånn handelsreisene. Ja. Da er vi kommet frem til... Og da var vi vel kommet frem... Frem til 45 etter krigen da? Ja, det var... Ja, da har du begynt... 48. Ja, for du startet, registrerte butikken i 1946. Ja, da registrerte det da, slik at det var lovlig butikk, altså. Kan du si litt om det? Ja, det var ikke så mye å si om det at jeg bygde noe et hus. Ja, det var i 1946. Det var i 1946, ja. Du ble ferdig med det i 1946, tror jeg. Desember. Hadde du gått på friarføtte før? Nei, det var ikke nok i den retning. Det var vel bare arbeid på den tiden. Det var bare det. Så det var til at jeg bygde det i 46. Jeg husker at jeg hadde med meg to arbeidere, Sverre Juklestad og Kristian Årdal. Omotøren heter Kristian Omotøren. De to hadde jeg med i 14 dager. Og da var huset kommet opp, og resten gjorde jeg selv. Men det var nok ikke så veldig mye penger du kunne ha tjent i disse krigsårene. Nei, det var knaget der, og det er nok. Var det mulig å finansiere? Eller fikk du lån i sparebanken? Ja, jeg løpte lånet. Jeg måtte fram i banken. Hvor mye lånte jeg da, skal du? Husker du om jeg har sagt? Ja, jeg lurer på om det var...
16 000 eller 18 000. Eller var det 6 000? Og ja, kanskje var det bare 6 000. Nei, jeg kom ikke noen vei. Men det var ikke vanskelig å få lån? Nei, det var ikke noe vanskelig. Jeg skrev vel på et papir antagelig. Ja. Jeg fikk ikke noe problem der. De var veldig greie. Nei, Eli, må ha lyset. Nei, men vi er i grunn ferdig. Eli, du må ha lyset på. Nei, vi er ikke helt ferdige. Nei, jeg synes det var... Ja. Nei, det er litt... Bare... Det er bare å fortsette. Ja, det skal vi se. Men nå liksom kom jeg litt ut av... Ja, nei, men det var noe. Det var noe litt med at du bygde huset og... Ja, ja. Et litt øyeblikk. Du kan bare låse, du. Ja, ja. Rett da. Ja, rett da. Ja, men jeg... Det var at du hadde med deg disse to karene, og det ble ferdig etter 14 dager. Ja, ja, ja. Og da fikk jeg ferdig verstene nede i kjelleren, så jeg kalte det liksom for butikk og verstene. Det var i 46, ja. Så da var jeg ovenpå. Det var det, ja. Og, men fremdeles... hadde ikke jeg fått det i orden oppe, men det var ikke så lenge før jeg redde å få til et rom der som senere ble kjøkken. Så da fikk jeg noe overnatte der. Ja. Ellers overnatte jeg noe fremdeles, da jeg stod inne i kova inne på helgen. Men da fikk jeg det i orden et rom. Så da var liksom det 8 å ordne seg. Så da drev jeg litt... Men det var nesten umulig å få noen nye varer, for det var så vanskelig. Så det var, men jeg husker til jul, da fikk jeg fat i en klokke. Og det pussige er at den selgte til jul. Den klokka har jeg rett og kjøpt tilbake, så den har jeg. Så min er lite fin lommor. Men jeg tykker det var svært da, du fikk selge en klokke til jul. Hva årstall var det? Det var 46. Ja, det var det. Det var da du registrerte firmaet? Ja, ja. Og det tror jeg var julafta da, papiret ble i orden. Ja, det var julafta jeg gikk i orden, ja. Men da, på det tidspunktet så, var ikke du begynt å kjøre på jentene? Nei, da, de fikk gå fritt. De fikk gå fritt for seg selv. Men da ble det en forandring på da. Ja, men det var lenge før det var. Jeg husker ikke det akkurat noe årstall, men det har vært noe lenge. At jeg fant ut at jeg så en dame der, tror jeg var her i skolehuset i kjelleren, at jeg oppdagde en dame der. Men var ikke det sånn at hun leverte inn, hadde vært opp til den reparasjonen? Hun skulle få reparert noe? Ja, da, men da var jeg i kova. Da var det et glas, og da stod de ut for glaset der, og jeg stod inne her, så da fikk jeg klokken inn der, og de fikk de ut igjen under glaset. Det var da du første gangen la merke til meg, jeg vet ikke. Ja, jeg så henne, men jeg tror det var litt senere. Nei, det var her inne på et møte eller jultrefest, at jeg oppdagde henne. Åja, sånn, ja. Ja, jeg tror det var. Har ikke jeg visst. Nok fordi at det ble noe tid at jeg... Hadde funnet ut når det legde på at jeg skulle følge ned igjen. Ja, ja. Og siden ble det ferdig gang. Fikk du gå inn i huset da? Det tror ikke jeg gjorde da første gangen, men det var ikke så lenge før jeg fikk en tur i. Nei, det var ikke. Så siden så gikk det fint. Og der nede var det god underholdning? Ja, det var musikk. Det var musikk, ja. Det levde for musikken. Ja, det var musikk der. Ja. Amosers, det var en hovedsaklig musikk. Ja. Så det var sant, ja. Det var veldig kjekt, ja. Ja da, så jeg får si at jeg har mye å være takksom for. Det har gått veldig godt. Ja. Hva tid var det de gifte dere? Det var i 1950. Og det var på Ålhus. I Borja, som hun hette den gangen, den Borja som nå står oppe der på. Ja, den som brann. Den som brannte ned, for å si, det var vel det, ja. Ja. Ja, brann hun hette ned. Ja. Det husker jeg, det var i hvert fall i Borja. Ja. Og der hadde jeg et svære arbeid. Jeg hadde fått meg en motorsykkel, eller en sånn liten tasse. Ja, vi kalte det vel en motorsykkel. Det var nok en litt billigere type.
jeg tror ikke det var motorcykel man kalte det akkurat, men jeg husker jeg og han Jakob, moped eller noe i den retning. Jeg og han Jakob, vi hadde, han hadde kjøpt en, og så hadde han funnet ut at den var ikke så bra. Han hadde oppdaget en ny, og så sa han det at du, nå får du alt kjøpe din gamle sykkel min, og så kjøper jeg en ny. Ja, da, slik ble det. Men da lytte han og fortelle deg, jeg slo han og i alle fall på en overgang, vi skulle nå en tur over Sognefjellet, så vi kjørte ned i Spøverdalen og opp der. Men der greide ikke han, var for høy gire hans, så han måtte gå til siden av, og jeg bare og så nannet til han. Ja. Så ventet jeg til jeg kom opp. Nei, jeg har noe bedre sykkeleg, vil du. Ja. Så da, når det gjaldt forretningsdriften da, så var det klokke og preparasjon av klokke. Men det var veldig vanskelig, vet du, å få klokke. Det ble ikke for bortimot 28-50 at det begynte å løsne litt. Ja, så langt. Ja. Det var så dårlig. Det var så lite grann var det nå. Det var vel en tur til Oslo i 52 kanskje. Jeg lurer på om jeg gledde å få ut. Lite grann da, men det var så vanskelig å få ut noe. Det er nesten umulig, de fikk ikke inn noe, de ville ikke, de skulle nok prøve å dele det til de forskjellige. Ja. Jeg ble innom en liten kunde. Nei, det var jo sikkert at landet skulle bygges opp igjen, skulle ikke bruke valuta. Nei, da, ikke det. Og måtte nå kjøpe løy for bil. Ja, alt mulig, ja. Fikk ikke kjøpe bil, hvis ikke du hadde spesielt bruk for deg. Nei, det var noe litt, men jeg husker i hvert fall det var kjekt. Jeg hadde noe da, første gang jeg reiste til Oslo da. Jeg følte grønn før, for da hadde jeg bestilt, men da var vi må komme fakta bort i 60-tallet. Ja, det er 1960. Ja, det var 1960 da. Ja, det var i 60, ja. Ja. Jeg kjøpte den nye bilen. Ja. For den første bilen kjøpte du i 1952, tror jeg. Ja. I morgen. Ja, men gammel. Jeg var nok kjent litt med han Loen, han som var som bilsakkyndig. Så sa jeg det at du, hvis du fer noe rundt mange plass, hvis du finner noen bil, eller noen som er brukbar, så får du gi meg et tips. Ja, en gang kom han opp og sa, du, nå har jeg vært i Måløy, og der er en bakar, og han har nettopp kjøpt seg en ny bil, og den bilen er ikke så verst. Det er en varebil, men fakta er det at jeg tror det at når du får den for 6000, så tror jeg det du skal slå til. Og jeg sette meg på bil og båt og reiste til Måløy og kjøpte bilen. Hadde du sertifikat? Det måtte han vel ha, men det vet han ikke, men tror jeg, men jeg kan ikke si, jo, jeg tror jeg fikk et sertifikat til. Jeg tror jeg lærte å kjøre bil i 43. Det var noen stykker som skulle absolutt ha sertifikat, og noen 3-4 stykker som var nede i Førde og lærte å kjøre der. Så da hadde du? Ja. Så da var det å sette seg i bilen i Måløy og kjøre rundt, og det var forferdelig langt, tykkte jeg. Ja, du måtte innom Stryn. Innom Stryn, ja. Det var langt, ja. Men det var ikke mange som hadde bil her i området i 1952. Nei, det var noe bare hotellet. Ja, det var det. Det tror jeg så. Det var rart at du var nummer to her i området. Jeg husker ikke noen annen. Og den neste her, det var Sigmund Lavik. Åja, han kjøpte bilen. Han kjøpte noe, det husker jeg. Det var jo ganske sensasjonelt da, med en ny bil. Ja, det var det. Men den jeg ser, det var en gammel bil, vet du, som har gått 6 år. Men det var utrolig, han brukte den til alt mulig. Fælast var det å kjøre en kvig i han enda tid, ifra Polen og ny i Støffenstad. Han omgav han skulle ha en kvinne og lurte på om det gikk an i bilen. Ja, det går seg. Måtte noe bittes godt fast da. Ja, bittes godt. Ja. Nei, det var... Så du var nå på en måte litt banebrytende da, når du fikk den første personbilen i hele området? Ja, du vet, den skulle... Ja. Martin Slottene, han kjørte noen bil, han hadde vært på hotellet mye. Han fikk noen lånene ofte. Ja.
Og siden var det noen andre som lånte han. Det fæleste var noe den gangen jeg hadde lånt han vekk, han Jan. Han Jan Helgem, han Anders. De skulle på fest. Og så jeg sagt det at når de nå kommer igjen, så må ikke de sette handbrekken på. Fordi det var kaldt. Så ble den låst bort. Ja, de hadde nok det ikke med på ordet. Hadde bare tenkt det av, ikke sett han i gir. Det vet du, jeg hadde vel ikke sagt, men det regnet som selvsagt at jeg sette inn i en gir, nå sette jeg inn i en bakke. For den veien opp der, han gikk nå litt brått. Og så jeg det stod noen stein der på en hjulet, og så var jeg bort sparket en av den vekk. Men så var den på hit siden. Ja, jeg sparket den vekk. Men da begynte bilen å gå, jeg trodde han hadde noen handbrekken var noe på. Men det vet han, at det ikke var noe gir. Og så tenkte jeg, jeg må nå holde han. Og jeg helt og tog. Og så derifra veien ned og opp på veien, der var en liten sand bakke. Så tenkte jeg, må nå holde han der. Og jeg helt og helt, men mener ikke bilen. Han dro meg over, så jeg måtte slippe han. Over veien og ned i vattnet. Og var så heldig at han sneia så fint ned med en stor stein. Hadde han kommet der, så hadde han fått et stykke. Men han kom akkurat i mellom stein og rett der i vattnet. Så det var bare å ta en tur ut på Langenes, og der var en fønn som var på veiarbeid, og han hadde en sånn hjullaster, eller en sånn, ikke hjullaster, men sånn gravmaskin. Så jeg sa, kan ikke du komme inn og heise bilen min opp, han restet på vattnet. Ja, han kom inn, han, og jeg var ned og hadde på med badedrakt, og gikk ned og festet det innom du. Og han dro han opp på veien, kjørte han bort på en flate, der er litt av plate der liksom bort for veien som det var. Og tømte vattnet ut av, og putset og stelte med han. Og fikk han til, startet han opp, og han gikk seg skudd. Og når det lille gitt ut på dagen, så skulle vi en tur til Breiv. Til Asle var han Sigmund, da var han noe vann der. Ja, og han tuttla og gikk bort i øynene. Og når vi da skulle tilbake, han kom opp i Gøtedalen, så så jeg det begynte å ryke. Der under panseret, og da var jeg noe litt snegg og kom meg ut og fikk hive opp panseret. Da var det noe som hadde lige, slik at jeg tok bort i batteriet. Men også hadde løsnet og tatt bort i batteriet, men det slo ikke fyr, men det kunne noe gjort, jeg vet. Nei, det var ikke fett å si, så kjører vi videre. Litt tilbake til forretningsdriften. Ja. Det var nå da klokke og sal, kjøp og sal av klokke og reparasjoner, ja, til å begynne med. Ja. Men så begynte du å kaste deg over andre produkter. Ja, jeg begynte lite grann med hvor dette hadde seg, at jeg fant ut at vi hadde, det var to rom der. Jeg hadde nå et rom der, og så var en gang, og så var et rom på hissiden av kjelleren. Og jeg syntes det var noe lett, jeg skulle stå tomt dette rommet, så jeg spørte om jeg skulle gjort et forsøk å ta inn noe vare. Og det ble noe gjort. Men hvor henne om jeg var til Oslo den gangen, det tror ikke jeg, men jeg fikk meg fat i noe varer i alle fall. Slik at der liksom åpnet jeg en sånn krimskramsbutikk. Hadde jeg forskjellige ting der. Kikkerter hadde du? Ja, men det hadde jeg liksom der på uravdelingen. Der. Men jeg hadde all slags alminnelig sånn ned på en butikk. Ja. Der i hitterommet. Men før du kom så langt med det krimskramset, så hadde du kikkerter, men hadde du andre varer jo i tillegg til... Du hadde noe et annet kamera, tenkje. Det var noe litt, kamera, litt, jeg begynte med litt kamera. Ja. Jeg husker jeg hadde et som kostet 27 kroner, og det var litt dyrt. Ja. Men jeg hadde noe til 23 og 22, men jeg hadde et til 27, det var noe dyrt. Men jeg tror jeg fikk selge det også. Hvis jeg ikke husker feil om tiden. Og da tror jeg var på 50-tallet. Ja, det var. Og da selger du vel film og slikt? Det kan jeg ikke direkte huske, men det måtte vel gjøre. Du har nok det litt. Ja, det er enkelte ting som er noe vekke. Jeg husker ikke alt. Jeg begynte liksom å huske litt fra
fra rundt tida før 1960. Jeg var nå 7 år i 1960. Ja. Det husker jeg nå veldig godt, da når du begynte med kiosk og sånt. Men tida før den... Ja, da, vi fant ut at vi skulle, han skulle ha noe å jobbe med også. Men da spikker jeg ihop noe hundt og nytt plat og sette opp en kiosk. Ja. Ja. Som vært stående, så han gjorde den kiosken ferdig oppe i garasje, oppe på tunet vårt. Overfor huset, og så setter du hjul under, sånn at han stod på hjul, for du hadde ikke lov å bygge noe ned med veien, men hvis den stod på hjul. Da kunne jeg, så vi løpte omgående. Så trillet han ned til veien, og der ble åpningen i 1960. Ja, det var Lars Otter Bergheim og meg som var på åpningsdagen. Ja, ja vel. Så vi brus og sjokolade og is. Ja vel, is også. Is, ja. Vi hadde en fryser. Vi hadde det, ja. Men før den tid, så du slippte litt briller, du var begynt å slippe inn briller. Ja, jeg var begynt å slippe inn i glas, brilleglas. Laget til da, innfattning. Slippte glaset til. Og du hadde slipestein, så du gjorde alt dette der. Ja, til å begynne, skal jeg si det før, fikk jeg lettere, så måtte jeg trø enda til. Jeg hadde en sånn symaskin jeg hadde kjøpt inn på Bolset. En sånn gammel symaskinmotiv. Og så monterte jeg sånn slipemaskin på. Men så begynte du, litt senere så begynte du med litt dagligvare. Ja, det var ikke kiosken. Ja, det var litt senere, det var kiosken. Det var kiosken, og så var det dagligvare. Fordi det var en campingplass på Innekirka. Det var sånn campingplass. Ja. Kom inn der, og de spurte om ikke vi hadde noe mer. Og, så tok du inn litt... Så var det tok inn ifra Køff i Florø. Ja. Det kjørte. Det var Sigurd Nybø først i Florø. Ja, han først. Og ja, jeg var Køff etterpå. Ja, du husker vel der. Ja. Da begynte jeg å huske det. Da begynte han å huske det. Da begynte han å drive handel. Interessere seg litt for det. Ja, nei, det var gradvis utvikling av bedriften. Jeg gikk ikke så fort akkurat. Men i løpet av 60 år så hadde du noe bra utvalg av dagligvare. Ja. For allerede i 1970 så begynte du å planlegge en ny butikk og nytt hus der som du nå bor i. Ja, ja. Og det var ferdig i 1973. Ja. Og da var det noe skikkelig dagligvare av det, med selvbetjening også. Ja, det var selvbetjening. Ja, da selgte vi en god del. Ja. Jeg kom både fra Skjeårdalen. Ja. Det var ja, ja, jeg vet noe, jeg var der og handlet. Ja, ja, det var pussig. Det var musikk. Ja. Men i 1961 så begynte du med musikk. Ja. Med singleplater. Du kjøpte inn 100 singleplater, for det var minste kvantumet du kunne ha fra hvert firma. Ja. Og da... husker du hadde bestilt inn fra et firma 100 singleplater. Ja. Ja. Så da begynte du med det. Ja. Nei, da begynte du å huske bedre, for da vet du kom inn i bildet, for han var tidlig inne. Og da husker jeg at vi fikk brosjyr og litt sånn, så jeg begynte å interessere meg for å lese han ble veldig interessert. Nyhetsinformasjon. Så øker det på med trafikken og spørsmålet til mer og mer vare? Ja, det var utrolig. Der, med den kampen, alle de folket som drev, eller så, brukte øyene som campingplass. Ja. Hele den plat var ofte fullt av turister. Ja, så der kom det ut, og da var det at det var slått på som en dagligvare. Så var det mye reisende folk gjennom bygda som stoppet der. Ja, altså da fra meg 73 så var det på en måte, det var åpning i juni 73. Mm. Da var jeg 20 år. Og da gikk jeg på gymnasiet på, var ferdig på gymnasiet på Sandane. Det var da det åpnet der fremme. Ja. Ja. Så der husker jeg på åpningsdagen. Da hadde du laget til innredningene selv og fått det til stort sett av mester selv. Ja, vi var nå ned og kjøpte en hans sten ut på stein. Ja. Han la ned. Mm. Og der kjøpte jeg inventaret. Oh, ja. Der. Og så der brukte vi å sette opp. Ja. Der. Så den butikken ble i 15 år til 1988. Ett år etter at vi flyttet her inn til Skjei, 1987. Ja, for jeg husker han som var på samvirkelaget. Det var han Espe. Espe, ja. Espe, han kom fra og sa det. 1987-88 var han Espe begynte da. Ja, det var han. Ja, det var han som kom ned. Han kom fram og sa det. Du, Alf, nå tar du og legger ned og inn til Skjei, og vi overtar varene, og så flytter du til Skjei.
Spørsmålet ikke, det var en Svein? Nei da. Nei, det var en Geir Espen. Det var Espen. Det var ikke Svein? Nei. Nei da, det var ikke Svein, det var Espen. Ja da, og slik ble det gjort. Ja, men du har nå glemt noe nå, det var jo at du hadde noe planer om å bygge nytt forretningsbygg på Helgheim. Ja, ja da, det tenkte jeg. Det var jo da som var planen din. Ja, ja da, det tenkte jeg. Men hvem som fikk meg ifra det da? Var det Espen? Ja, det noen spørsmål om du dreier høkse. Jeg høkser da. Du husker det? Ja. Ja, du var inne i bildet. Det var jeg som sa det til deg at jeg trodde at hvis du skulle bygge noe nytt forretningsbygg, så var det feil å bygge det på Helgheim. Da burde du bygge her på Skei. Ja. Og da sa jeg det at da har jeg en tomt på hand. Ja. Som vi eier i lag med sparebanken, Jølster Sparebank. Nå husker jeg det, ja. Den hadde vi kjøpt med 50% hver. Ja. Og her ute, her trodde jeg at det var bedre lokalisering for oss med en turistbutikk på grunn av nærheten til hotell. Ja. Så jeg var ikke interessert i å bygge noe der borte, for jeg trodde det var uheldig i forhold til, til trafikkgrunnlaget. Så vi var interessert i å fortsette her, for vi var begynte her i 1970, med en liten salgsbu her. Ja, akkurat her. En liten salgsbu. Ja, jeg tenker jeg husker å bo i. Ja. Og der var det jo, omsider fikk vi jo overta hele det, men det er nå litt senere da. Ja. Men jeg husker da at jeg hadde det rådet til deg at jeg trodde det var bedre for deg å investere kapitalen her og satse på Skei. Det var mer framtidsrettet enn å bygge og være alene frem på Helgheim. Ja, det stemmer. Og det gjorde du. Ja. Jeg husker det, jeg reiste inn i banken og spurte, kan du låne meg 50 000 eller millioner. 5 millioner. Ja, det var millioner, ja vel. Ja vel, det er greit. Det er greit. Ja. Det er jo snøy. Ja. Ja, altså, det kunne jeg få. Ja. Og slik ble det, huset kom opp. Ja, og, men dette var jo, var det i 88 du sa? 1987. Ja, og i 87-88, det var jo en forferdelig tid. Med at renta steg jo til 15%. Ja, sånn. Det var jo uhorvelig høy rente. Vi har jo ikke opplevd sånn rente i min tid. Så vi hadde akkurat det året. Det husker jeg ingenting. Og det som skjedde var jo at du bygde for 5 millioner. Ja. Du hadde ikke leieavtale til noe særlig. Ellers. Nei. Så du var avhengig av å kunne forrente dette med eierinntekt. Ja. Det var en umulighet. Ja. Det var det altså. Ja. Og jeg husker jo da at jeg var med i kommunestyret. Ja. Og det var jeg, og kommunen hadde bruk for areal til bibliotek, og spørsmål. Og da husker jeg at jeg snakket med han, Magne Skrede, om at vi må prøve å hjelpe Alfen, slik at når kommunen likevel skal ha areal til bibliotek, så trenger ikke kommunen bygge det selv. Da kan de lege hos Alfen, slik at han kan få inntekt, slik at han kan dreie seg. Og rådmannen Jølster, han Klaus Egge, var rasende på denne avtalen. Ja, du vet, det ble noe jeg av til han, da vet du. Ja, det kan du nå fortelle om. Nei, jeg vet ikke, det er jo til den, så jeg har glemt det, og vi er beste venner nå, så jeg vet, tror jeg hopper over det. Nei, men vi kan vel konkludere med at du faktisk har vært utvist av rådmannens kontor. Ja, vi kan si jeg ble utvist, ja. Og det er vel den eneste... Ja, det holder. Den eneste... Eneste gangen du har, aldri vært utvist noen plass. Men vi ble gode busser senere. Ja, det er bra. Han er best. Han er... Det er bra. Så var det jo likevel slik at det var vanskelig å takle denne høye renta som det var. Med dette bygget som var så stort, og som ikke var fullt utlegd. Slik at du prøvde jo da... med forskjellige måter å skaffe med det tekt. Du prøvde jo som bilforhandler en stund. Ja, jeg gjorde det. Du kan jo kanskje fortelle litt om det, hvis du husker det. Ja, det var meget godt, for det er så borte i veggen at det er. Du, det var en på Sandane som han var, jeg husker derimot ikke navnet hans, men han hadde vært borte i måned, og han hadde også drevet bilforretning.
Og så var han på besøk opp her en gang og var innom til meg, og så sa jeg det med han, du som har vært borte så mye, har du noen råd å gi meg hva jeg skal begynne med? Det her huset kan ikke stå tomt, sa jeg, for det gir ikke noe, sa han. Ja, sa han, det skal jeg gjøre. Du skal begynne med å selge biler. Nei, du er ikke gal. Ja, det skal det. Jeg skal ordne med dem. Jeg har gode forbindelser i Drammen. Bli med meg bort, og jeg skal fikse det. Jeg var ned på sånn, eller han kom opp her, jeg husker ikke. Vi reiste til Oslo, eller til Drammen vart han etter vi var i Oslo. Og han introduserte meg for denne der, og sa det at her er den karen som skal selge bil. Ja, det var greit. Det ble godtatt med en gang. Jeg fikk enda det med meg en bil med en gang. Og en litt brukt bil. For det var både brukt bil og ny det skulle være. Og vi selgte ny bil, det er jeg ikke sikker på. Vet du. Ja, vi selgte. Gjorde vi det? Togliatti. Ja, det stemmer det. Og, men det er ikke alt jeg husker, skjønner. Men nok er det jeg... Jeg ble veldig mottaken der, Drammen, og husker enda til at jeg hadde en brukt bil som jeg skulle ta med, så jeg skulle skaffe en annen bil, en brukt bil. Og den der syntes jeg var så bra, så jeg tok den, og han overtok den når jeg kom. For jeg husker det at det ble veldig lenge før jeg kom meg hjem igjen. Jeg ble veldig... ikke var han så kjent på veien heller, men jeg kom nå i alle fall til helgen som tider, men det var ikke før det ut på natta, husker jeg. Jeg husker jeg måtte stoppe i Viksdalen, for da var det tomt. Og jeg husker når folk begynner å svinge der, gula svingene, hva det heter. Og jeg tenkte på, jeg skal tro om jeg kommer opp, det var så lite bensin. Ja, jeg kom opp og slå på nedover til huset, så slå en vav og lette han trille. Mykje der som var under bakka, slik at jeg var sikker om jeg kom ut i jord, jeg kom med ni. Og det var ikke mye opp på tanken, så jeg kom ned der i Vika, tror jeg de kalte det. Var det at du selgte mange biler? Jeg tror det var tre biler du selgte. Jeg stoppet plutselig opp etter at det var han Sandsmark som... Ja, det er sant, ja. Det dukket opp en mann. Han selgte bra, men så var det en ny, og han selgte noe ingenting. Nei. Det stemmer, selv tre stykker, ja. Det stemmer, det er han Fuglebakk, han var den første. Ja, vel. Og han sier han Ognal, kanskje. Ognal? Ja. Og så var det vel en inn i... I Sjønnesson. Ja, Sjønnesson. Ola, nei, ikke Ola, men... Olav. Olav, Sjønnesson. Det er tre biler. Ja. Togliatti. Ja. Registrerte du et eget firma, eller gikk det i... Det var i samme firma. Nei, jeg var ikke så... Jeg husker det stod et Togliatti-skilt på veggen der inne. Ja, Togliatti, ja. Så var det vel da til at banken hadde bruk for å ha lokale kjøl på Skei? Ja, hvor var noe det? Og da var det til at... de fant ut at de kunne overta. Ja, jeg tror det var slik til slutt, ja. Og jeg tror du kom noenlunde skadefri fra det. Ja, skadefri fra det. Det der husker jeg ikke. Så det var gjerne banken litt kjekke med deg. Ja, det får jeg håpe. Jeg får tilstå. Jeg tror det. Ja, jeg tror de var alltid skapelige. Det var veldig nøttekommende. De overtok bygget for det vi skyldet. Ja, nettopp. Og da må vi si at det var veldig greit. Ja, det stemmer. De tok det over 5 millioner. For jeg følte jo på en måte... At du... Jeg hadde en litt dårlig følelse selv, fordi at jeg hadde gitt deg dette rådet. Ja, jeg skjønner. Men det er klart at jeg hadde jo ikke tenkt at du ville bygge så stort. Nei, jeg skjønner. Det var det mye større enn jeg. Jeg tenkte du ville nå bygge for eget behov. Og bruke dumt at det hadde vært et veldig stort bygg. Ja, det var det. Og det var det som var feil egentlig. Da burde det vært det. Vi burde bygge et hus for oss selv, et butikk til oss selv og gjerne. Boostet opp i andre tals. Ja. Men hvem gjorde til at jeg bygde så stort, vet du det? Ja, det var veldig nære. Det var veldig rart at banken ville være med på det. Ja. Jeg hadde ingen problem. Men Elias Magnar, han vet du, han utarbeidde noen planer og fikk 1 million i tilskott. Var det det, ja?
Ja vel, Innovasjon Norge da. Men det var liksom planer om et forretningssenter. Ja, det var det. Ja, de var kalt det videre forretningssenter. Ja. Jeg tror det skulle få flere butikker. Ja, men det var jo plass til flere. Ja, og det var noe... På full etasje. Ja, og så frisørsalongen bare i stående. Ja, og så var det klesbutikk. Og så klesbutikk. Ja, det var jo den Civita. Civita, ja. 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 Og så var Jostenviken der i sånn. Og så Jostenviken. Det var en dag vi var ja, vi var på samme plassen på Kanarieøyene. Vi reiste ikke i lag, men vi treftes da. Ja, treftes, ja. Og da hadde han ringt hjem til Magnhild, for hun styrte butikken mens han var vekke. Og da hadde han lurt på salget og selv for 1,60 kroner den da. Ja, men jeg husker en gang du sa det, og da hadde han selvt for noen kroner også. Ja. Det husker jeg, han har låst den, han har selvt for så mye, men hvor mye det var, men det var noe, kanskje 30-40 kroner eller noe sånt. Nei, det var klart han var noe et optimistisk satsing. Ja. Det var jo til at du da selgte, og så var du leietaker, men var du leietaker der, eller var det, gikk jo mot det samme klammer? Du var der, ja. Du hadde... Vi var leietaker der som frisøren hadde. Ja, det var der, ja. Så opp mot veien, der var vi leietaker i 3 år, så 1993 til 1996. Ja. Da husker jeg han, Svein, kom bort til meg og sa, du Alf, nå kan du få flytte bort i dette bygget vi har stående der det står tomt. Ja. Nei, sier du det? Ja, du skal få rimelig leie. Jeg vet ikke hva, ikke vet jeg hva noe heller. Nei, men problemet er jo da at banken var plutselig veldig stiv i husleiekravet til deg. Det husker jeg. Og det var det som gjorde til at du flyttet. At du sparte så mye årlig husleie med å flytte bort da, at du kunne ikke si nei til. Det var i hvert fall en rimelig husleie til samvirkelaget. Vi fikk et mye større lokale til en rimeligere pris. I hvert fall ikke dyrere. Så det var, han var en enestående, eller er en enestående mann. Ja, det er jeg sikkert. Ja, han både var og er. Så det gikk veldig bra. Da får vi nå si det har nå vel ruslet godt noenlunde. Så har vi jo klart å få det til. Jeg har nå fått det til å rusle godt. Rusle godt. Men ikke min. Det er du som har fått det til nå. Ja, du har nå. Jobba på det nå. Ja, men det er det, det som egentlig har jeg har nå liksom mer. Jeg har nå hørt at det var foreslignet til tiltaksprisen i Ølster i år. Ja, jo. Det tror jeg det. Det har jeg hørt. Ja, hva noen kan finne på det, men den tingen. Men... Det kan hende, det kommer til å bli forslag igjen. Ja, så. Det er ikke sikkert. Det er ikke godt å si det. Ja, det tror jeg skal bare... Nei, men når du ser tilbake på livet ditt, Alf, så har du opplevd mye. Ja, og du har fått leve lenge. Ja, det har jeg. Og jeg har fått vært rimelig bra frisk. Yeah. Rimelig bra. Og så har du hatt noen harde kjølper med sykdommer. Ja, noen har jeg nå hatt, ja. Det er jo sant. Yeah. Hadde i hvert fall det noe nylig. Men jeg får si at det har egentlig vært i god tid. Yeah. Men det er bare det jeg har hatt veldig god hjelp av barna. Det er de som har liksom drifta det. Ja, begge to, hver på sin måte. Men du har ikke vært på latsida, du har jobbet og jobbet. Jeg har vel puslet og jobbet så godt som det let seg. Du har vel ikke tatt så veldig lange sommerferie i lange tid av livet? Jeg husker en gang at du stengte butikken en måndag. Jeg var i Schweiz. Jeg var i Schweiz. Ja, men vi stengte vel ikke. Ja, 1958, ja. Da var han i Schweiz i 8 dager. Da var han tur til Schweiz fordi at han var den forhandler i Norge som hadde selgt, ja, kanskje var nest mest av et urmerke, men han som hadde selgt mest, han hadde ikke betalt, gjort opp for seg, så derfor så fikk i alle fall du. Men jeg hadde betalt. Ja. Fikk du gratis tur til Schweiz. Ja, det var en fin tur, det er litt å si. Det er en av de fine, det var 8 fine dager i Schweiz. Det var... Men du har nå drevet en forretning med et høyt servicenivå. Ja,
Ja, vi har nog varit klar över att det kunderna vill ju. Ja, och du har haft och bönna är där så har. Ja, och det är som ordning naturligtvis kvar på sin måte ja. Men ja. Och du hade väl mycket levering till konfirmanta kanske till klock. Ja, där tror jag det var väldigt heldigt slik att jag tror nästan att de klockor fick jag sälja till de flesta. Till hver eneste konfirmant. Ja, hver eneste. Ja. Det kan ju vara lite mycket att säga, men de allra flesta då. Men det du var mest upptäckt av, det var att dessa bönderna runt omkring skulle få sig goda klockor som kunde tåla. Ja, ja. Den bruken de. Ja, det vet jag tänker. Vasstätte klockor, det var så var problem. Ja. I den tid, och få goda kassa i den tid var väldigt vanskelig. Och jag huskar en gång, det var en handelsresan som kom, och då fann jag en som var god. Och då spurgade jag, har du mer? Ja, jag har nog det. Ja, hur många tror du? Nej, jag kan väl ha en 50. Ja, jag tar det alla 50, sa jag. Det var då du fick eget namn på det, hette Helgheim Sport. Ja, klockan som han köpte upp ett par tid. Ja. Ja. Men det, han hade skicklig, för det som var vanskeligt, det var dåliga kassa på allt som var ur. Det var inte brukande till mina begrepp. De fick var full av vatten och lite, det regnade lite. Och jag ville ha skicklig kassa så att folk var tjent med klockan. Jag också en gång jag köpte klockor och då sa du att den kunde du bruka på 20 meters djup. Ja, ja. Och då sa jag att ja, det, hvis det skulle komma där så var jag färdig uansett, för jag kan inte sömja. Ja, det kan väl ändå. Men det var det alltså 20 meter tryck. Ja. Det vet du, ett våldsamt tryck. Ja, ja, ja. Det doggade aldrig på armen. Nej. Du kunde komma bort i kaos och helst både damp och kulde, det doggade inte. Ja. För problemet mitt på den tid var att folk fick klockan fulla dog och därmed vatten. Mm. De brukte det på en slags måte slik att de var heta på armen och så kom de ut och så slog de sig och det blev fulla vatten och det var ett fel arbete. Ja. Jag blev väldigt skuffad över detta och då tänkte jag att här må bli rå, eller är det rå att få några klockor som tåler ordentlig vatten, eller dog i helt allt. Då köpte jag, och då köpte jag 50, som sagt, den gången, när det var en chans. Ja. Och då skönade jag det att jag satte pris på den, inte på märket, men på tiden, på tinget. Ja. Det är sånt. Nej, det var, då var det nog förfärd, han Björnstad, när jag ville köpa alla. Du, han och, den är inte bara i sista år att firmaret har haft kunder ifrån hela Sogn og Fjordane. Du hade ju ganska tidigt det slik att det kom kunder ifrån stort område, ja, eller skrev till dig. Ja, då, det var där och skilde Florø, för exempel Nørsdal och Viksdalen och lite sånt Nørsdal. Och då både köpte dig och du fick reparerat det, hvis du ville. Ja, Och nu, hvis du var förnöjd med reparationen, så köpte du gärna nästa gång. Ja, det var, jag hade egentligen väldigt kundekrets då i Stock. Ja. Ja, det var nästan, Norrfjord var väldigt mycket forskjellige platser ifrån. För jag ska nog det att det var nog lite svart att jag kunde få så pass mycket, du vet, det var nog folk i samma branschen i Sandane och Førde. Ja. Men så var det fan ut. Där allierte mig lite med en, det var en som jobbade på manufakturen i Førde samvirkelag. Han hade egen avdelning där och han var så grej och han sa det att vi kan gå ta ner några klockor. Så då hade jag en hel del klocka där. Ja. Så fick jag någon provision för det, men det var nog själv en del. Ja. Ja. Grunt kan han hette någon, men han Havstad. Nej, det var inte Havstad. Men nog om det, han var väldigt, så jag får säga att jag har mött mycket välvilje från många håll. Mm. Tror inte jag har varit bort i något sånt att där är de som vill ha motarbetat med något, så jag syntes, så jag märker i alla fall. Är det nog organisationer du har varit aktiv i, eller har du varit med? Ja, det som är aktiv och aktiv, det är nog Motorförmens avfallsförbund har jag egentligen det, för jag har alltid sett det som en viktig ting att inte bruka alkohol.
Og da synes jeg det at, at den organisasjonen ville støtte. Ja. Så det ja. Gjør jeg. Så, så var du, tykte du at det var viktig å bevare Vikenhuset på Skei? Ja, det må jeg si at jeg synes det var veldig godt at jeg synes huset, det var et pent hus. Det generte ikke, selv om ikke det hadde noen god plass, så generte ikke det etter mine begrep noe. Såleis. Men det var klart, plassen var ikke den beste når det var bygd der borte, det var klart nok. Men huset var jo like pent for det. Og lett var det at det måtte vekk, eller at de greide å få det vekk. Ja, det var det. Men det skjer. Da blir det flere og flere som kommer til å innsjå. Det tror jeg til hvert. Det, ja. Men nå er det for sent. Nå er det for sent. Ja, det er slik vi må. Det er det. Det er for sent. Ja. Så, ellers har du jo vært interessert i at bygda skulle utvikle seg og at det skulle bli arbeidsplasser og at det gikk fremover. Det er ikke så mye jeg har greit å bidra med. Det har ikke det. Men du har sett med blide øye på alt. Ja, alt slikt. Ja, ja. Du har, og du har gledet deg over at andre lykkes. Alltid gleder meg over det. Jeg har aldri vært... Jeg tror jeg tør å si, jeg har aldri, jeg kan minnes bare misunnelig på noen. Nei, det er helt rett. Det har jeg prøvd å unngå. For det, jeg synes jeg var så kjekt, alle så ville til meg noe. Tenkte aldri på om noe konkurranse eller nei. Noe sånt. Det kom ikke jeg på. Det tykte jeg var. Nei, det, og jeg som sagt har møtt mye god vilje. Både her på Skei og andre. Plass slik, jeg får si det har vært hyggelig og greit slik for vel imottekken. Ja. Nei, da tenker jeg for å avslutte nå akkurat. Det har vært noe mye prat. Ja, men det var veldig fint. Det er jo et kjempebra sak det. Fantastisk. En god dokumentasjon for dette tida. Fantastisk. Ja. Så kan vi heller, hvis vi noterer ned ting vi kan spørre mer om senere, så kan vi... Men nå har jeg grunn sikret, det er omtrent så sikret et hus. Ja, det er ikke lenge før vi kommer. Ja, nå er vi ferdige. Ja, vi er ferdige. Nå har jeg pratet slik at...